Ok, kids, det Antuff igjen med litt GeoGebra igjen. Så hvis du bruker Google og søker etter GeoGebra på nettet, her med Chrome da, og ikke har, og har en adblocker, så vil du først få opp GeoGebra. Hvis du ikke har adblocker, så må du kanskje rulle ned før du finner det her opplegget her, og trykk da på GeoGebra Classic. Så kommer du da inn direkte i klassiske oppsett. Nå har jeg jo vært inne der før, så det du må gjøre da helst når du på nettet, det at du logger deg inn. Så hvis jeg trykker på den her greia her, hamburgermenyen her oppe til høyre, og trykker på login, så får du valget mellom forskjellige innloggingsmetoder. Prøv en av de her to, se om du kan logge deg inn med skolekontoen din. Eller hvis du har en Google-konto, kan du også logge direkte inn med det. Siden jeg logger inn på Google her jeg sitter, så vil den automatisk logge seg inn på min bruker der på GeoGebra. Når jeg trykker her, så ser du navnet mitt der nede. Så det vi skulle se på først her, det er hvordan vi skal vise at omkretsen delt på diameteren i en sirkel blir et bestemt tall, og det får du se litt videre på i neste video hvis du vil.